I materialvernet så skal vi gjennom tre, betong, mur og overflatebehandling. Vi skal se på stål og jern, isolasjonsprodukter, og til slutt så skal vi se litt på eldre byggematerialer. Videre så dette et spørsmål som dere bør stille til enhver tid når dere ute og jobber. Som ung fagarbeider, altså når dere har tatt fag- og svenneprøven, så det en grense for kunnskapen din, og dere må vite hvor dere finner kunnskapen. For eksempel SINTEF Byggforsk, og derfor har jeg tenkt at vi skal se litt på hva en anvisning, og hvordan vi bruker SINTEF Byggforsk som start i denne delen av modul 4, bygningsfysikk og statikk. Her ser vi en anvisning som heter egenlast for byggematerialer, byggevarer og bygningsdeler. Her kan vi se hvordan en anvisning bygd opp. Først så har vi en generell bit om innholdet i anvisningen. Enten kan jeg klikke her og komme til innholdet, eller så kan jeg scrolle nedover. Denne anvisningen viser tyngdetetthet for de vanligste byggematerialene og beregnede egenlaster for byggevarer og bygningsdeler. Egenlast brukes ved statiske beregninger, og det den statikken som jeg snakker om, og generelt ved prosjektering av bygninger. Egenlastene beregnet ut fra oppbyggingen av konstruksjonen og materialenes tyngdetetthet og dimensjoner. Her ser vi at egenlast angitt i kilonewton per kvadratmeter. Så ser vi at det kommer noen definisjoner og forutsetninger, og her snakkes det om tyngdetetthet og densitet, og det vi skal huske her, det at 1 kilonewton tilsvarer 100 kilo. Så om det per kubikkmeter, eller om det per kvadratmeter, eller per punkt, det spiller ikke noen rolle. 1 kilonewton 100 kilo. Nå skal vi se litt på de forskjellige byggevarenes tyngdetetthet. Uarmert betong, 24 kilonewton per kubikkmeter, og når vi da ganger 24 med 100, ikke sant, for det var 100 kilo per kilonewton, så ser vi det 2400 kilo per kubikkmeter. Alle anvisninger kan lagres som PDF og printes ut, og den kan vi bruke i det daglige arbeidet. Nå skal vi se litt på hva som står i bånd av en slik anvisning, for det også viktig å vite. Så gjennom hele anvisningen så kommer det forskjellige tabeller med tyngdemål. Altså, vi starter her med kilonewton per kubikkmeter, og så etter hvert når vi kommer inn på byggevarer og byggkomponenter, så går det over til kilo per kvadratmeter. Rett og slett for det handler om forskjellige materialer som legges ut per kvadratmeter, og da det ikke noe vits å beregne dem i kubikkmeter. Så når vi ser i bånd av anvisningen, her, så står det litt om hvem som har utarbeidet anvisningen, i dette tilfellet Mette Kristine Silseth, og hvilke lover og forskrifter som knyttet opp mot anvisningen, hvilken standard, og så litt om SINTEF Byggforsk, at alt som står her beskyttet av åndsverksloven, og jeg har fått lov til å bruke dette her i undervisningssammenheng fra SINTEF Byggforsk. Her står det litt om dagens regelverk, og til slutt så det noe om tidligere utgaver. Vi kan gå inn og se hva de har sagt tidligere, men det den som vi ser på nå, som gjelder for dagens byggematerialer, byggevarer og bygningsdeler. Nå skal vi gå over til tre som materiale. Nå skal vi snakke om trevirke som materiale. Her ser vi et skjematisk bilde av hvordan trestrukturen ser ut inni. Vi har lange rør som transporterer fuktighet opp og ned treet, som heter trakeider, og vi ser at det forskjell mellom sommerved og vårved. Vårveden har større celler enn sommerveden. Nå ser vi at det noe som heter margstråler, de som går på tvers i treet, og de med på å transportere fuktighet til andre steder i treet enn rett opp og ned.
Den anvisningen inneholder altså da trevirrets virket struktur og materialegenskaper til både bartre og løvtre. Vi skal snakke mest om bartre, for det er det vi bruker til konstruktioner. Grantre, det er, har vi mest av, så vi bruker den mest til konstruktioner. Og furu har en litt annen cellestruktur og har dermed andre egenskaper. Her ser vi forskjellen mellom grantre og cellestrukturen i furu. Den første her, den som heter åpen, det er cellestrukturen i furu. Der ser vi at vannet kan gå gjennom cellestrukturen, mens i gran, så er det som har en lukket cellestruktur, så kan den ikke det. Og det er grunnen til at vi kan impregnere furu og ikke gran. Her ser vi et snitt på en trestokk, og dette er furu. I midten så har vi margen. Alle de åringene utgjør da et år av treets levetid, hvor vi enten kan telle de svarte, som er det som skjer på vinteren, altså den vokser veldig lite på vinteren, mens den vokser mye på vår og, så, og litt på sommeren. Og den lyse biten, altså det lyse mellomrommet, er altså da det vi kaller for sommerveien. Nå er det slik at det blir lysere og lysere utover, så den mørke biten inni, den kaller vi for kjerneved. Og kjerneved av furu har en egenskap at når vi sørger for at den kan tørke av og til, så holder den seg veldig, veldig lenge. Veldig mye av laftede gamle bygninger er bygd opp av kjerneveden av furu. Så ser vi ytterst her, der hvor det står E, der har vi vekstlaget. Her skjer veksten om sommeren. Og innimellom barken og veden så ligger noe som heter bast. Det er nok der mesteparten av transporten til byggestoffene som treet trenger går opp i treet. Og barken, den består av et egentlig sånn dødt cellelag og beskytter basten og ytterveden for ytre påkjenninger. Densiteten er hvor kompakt treet er, og selve celleveggene, den har en densitet på ca. 1500 kilo per kubikkmeter, men så er det jo mye annet i treverk også. La oss se på tabellen. Her er vi forskjellige treslag. Så ser vi at gran, som står øverst her, har en densitet på 470 kilo per kubikkmeter. Det vil altså si at veldig mye av det som er inne i treet, det er luft. Hvertfall når det er tørka. Før det så er det jo, består det jo av vann. Furu har 520, og så ser vi i tabellen at furu kontra gran er både sterkere, altså har en større bøyefasthet, en større strekkfasthet og en større trykkfasthet enn det gran her. Men gran har nok til at vi kan bruke gran som konstruksjonsvirke i bygninger. Tabellen her, den handler om trykkfastheten som er avhengig av fuktinnholdet. Her ser vi celler, altså vi tenker at altså, cellen ser jo ut som langstrakte sekskanter på en måte. Og vi ser at i naturstillstand, så er ytterveden, er nesten helt fullt, hvertfall tre kvart fullt, med vann. Fibermettningspunktet, som vi kaller det, det vil si når celleveggen er mettet med vann, den er ca. på 30%. Og så ser vi at når trevirket er tørka, ned til for eksempel 12%, så krymper celleveggene. Og dermed vet vi at hvis en cellevegg krymper, så må jo alle andre også gjøre det, og da krymper jo hele treet. Og da får vi sprekker. Hvis vi fyller opp et trestykke som har vært tørt, altså vi har tørket treet, og så legger vi det i vann, og så suger det til seg vann, så kan det altså ha mer enn 100% fuktighet i seg, for vi tenker oss at når celleveggene er fylt opp, så kaller vi det for 100%, og alt over kommer i tillegg til de 100%-ene. Da kan vi ha ca. 130% fuktighet i treverket. Her ser vi hvor mye trevirket kan krympe, fra vi hogger det til vi skal bruke det. Radielt, altså fra midten og ut til barken, så kan det tørke opp til 4%.
Mens tangelt, altså i sirkelretningen av treverket, så kan det tørke opp mot 8%. Mens i høyden, aksen i lengderetningen av treet, kan det bare tørke opp til 0,3%. Det vil si at det krymper mer i bredden enn i lengden. Når vi vet at treet virker krymper, så kan vi også se på hvordan kuvingen blir når vi får et trestykke i hendene. Og så litt om trelast, typer og egenskaper. Her ser vi et eksempel på hvordan man tar ut forskjellige materialer ut av en tømmerstokk. Helt generelt så er trelast alle materialene som skjæres ut av en tømmerstokk. Skulast er den trelasten som er sagd uten at han har blitt høvlet. Justert skulast er skulast som er høvlet, justert på minst to sider for å oppnå mer nøyaktig tversnitt og mindre dimensjonstoleranser. Og så har vi høvelast, det er stort sett den dere bruker, den er jo glatt på alle sider. Og så har vi vanlig konstruksjonsvirke, det er jo gjerne da 2-4-2-8 og så videre, og den er gjerne høvla. Så noe som heter bygningslast, det er trelast, vanligvis justert skulast, som er sortert for bruk til bygningsformål, men ikke styrkesortert til en standard fastighetsklasse. Fingerskjøttrelast, som er limt sammen i lengderetningen for å få større lengder enn tømmerstokken. Så har vi trykkimpregnert trelast, så har vi modifisert trelast, som er behandlet på en eller annen måte, annet enn kjemisk trykkimpregnering. Her ser vi en tabell over de ulike dimensjonene. Så ser vi at det går fra 36 mm opp til 223 mm. Den første 36 tilsvarer det vi kaller for 1,5 tom, og 223 den tilsvarer 9 tom. Og så har vi tykkelsen, den varierer fra 11 mm helt opp til 98. Men her ser vi at vi har to. 22 er gjerne kledningsbord, mens 23 er den som vi bruker til forskalingsbord. Så har vi noe som heter 29-30, og 30 er gjerne steinlekter, og det kan altså 29 være. Bortsett fra det, så har dere vært borte da. Her ser vi litt andre materialbetegnelser og definisjoner og begreper som brukes som trelast. Sprekk, altså hjørne eller på kantside. Kvister, flatside, margsiden, ende, endestykket på treet. Og så har vi det vi kaller for vannkant. Her har vi betegnelsene på panel, innvendig og utvendig. Her har vi nota, den går innover, og så har vi fjæra som går utover. Og det er som regel en overkant og en underkant, så overleppe og underleppe. Og her står det jo, retningen på åringene kan være tilfeldig. Og da må vi se litt på bordet hvordan vi skal feste det. Her er en tabell over virkesfeil. Kvist, fiberhelling, åringbredde, sprekker, toppbrudd, vred, tenar, føyre, vannkant, deformasjoner, biologiske virkesfeil og insektsskader. Og så litt om fastighetsklasser. Per i dag så har vi vel bare de tre her, C18, C24 og C30. Her kan vi se en tabell over hva de forskjellige tåler i de forskjellige påkjenninger. Så bøying, 14 Nm per kvadratmillimeter, og så videre. Og så litt om merking. NS, medlem i Norsk Trelastkontroll, produsentnummer, fastighetsklasse, maskinsortert og sertifiseringen for CE-merkingen. Så er det litt om de forskjellige produkttyper. Høvelast, der er det stort sett panel, gulvbord, liste forskalingsmaterialer. Impregnering av trelast, der skiller vi mellom vannløselige midler, oljeløselige midler og kreosot. Her er merkingen. M, trevik i saltvann, A, trevik i kontakt med jord og ferskvann, AB, trevik for bruk over bakken, og B, trevik for bruk i vinduer og dører osv. Det er stort sett AB som dere bruker når dere bygger terrasser og slikt. Også litt om modifisert trelast. Begrepet modifisert trelast brukes om trelast som ikke er trykkimpregnert osv. Varmebehandlet treverk. Ved oppvarming til 160-240 grader endres trevikets kjemiske sammensetning, slik at materialet blant annet får lavere fuktopptak og mindre fuktbevegelser. Og så er det noen andre måter å impregnere treverk på. Dette var materiallære
Om tre.